I Studio P3 I dag så har vi fått inn stor, fint besøk, og det av Aurora. Velkommen hit. Hallo du, takk. I morgen så kommer albumet ditt. Ja, min babys. Ja, og allerede nå, om få minutter her I Studio P3, så skal vi få premiere på en av låtene på albumet, A Temporary High. Den også ukas låt på P3 neste veke. Men før vi går inn I album og musikksnakk, så må jeg høre hvordan har du hatt det de siste vekene og månedene, Aurora? Veldig fint og litt tungt også. Okay. Men det også veldig fint. Ja. En sånn god blanding. Jeg tror jeg veldig, for en gangs skyld, litt I synk med folk I landet vårt. Eller I verden. Ja, det har vært litt tunge tider med ekstra lockdown og sånt. Ja, litt. Og så har det vært litt bedre når ting har åpnet opp igjen. Litt av hvert, men jeg veldig, det helt greit. Det helt greit at det litt sånn, og ingenting jo for alltid, men det har vært sånn, blandet respons til livets gnister, kan man si. Men det også helt greit. Ja, det kjennes fint for deg å være deg. Alle dere hjemme også som har det litt likt. Vi jo I hvert fall sammen om det med mange av oss akkurat nå da. Det veldig sant. Og så blir det, plutselig det vår. Det det som så fint. Nå går vi inn mot lysere tider og våren og sommeren. Har du laget deg noe nyttårsforsett eller noe sånn? Jeg anti-nyttårsforsett-person. Fordi? Jeg har aldri skjønt konseptet med at vi tror vi må rettferdiggjøre at vi finnes, med å love oss selv at vi skal bli bedre og alltid forbedre oss og lære noe nytt og gjøre ting. Selvfølgelig, hvis det motiverende, så det dritbra. Da må du bare kjøre drithardt på det. Men jeg synes også det litt dumt at vi tror vi må. I begynnelsen av året så liker jeg å legge alle forventninger vekk og tenke sånn at jeg trenger jo egentlig ingenting. Og alt jeg gjør en slags liten bonus. Man trenger ikke gjøre noen ting. Man trenger ikke bli bedre på noen ting heller. Det viktigste jo kanskje bare at man har det bra, og at man en bra person. Og... Ja. Altså, hvis man finner motivasjon I noe som gøy, så det bra. Men ja, så ikke gjøre noen ting. Men hvis jeg sier til deg at mitt nyttårsforsett, det å bli flinkere på tanntråd, fordi at jeg får kjeft av tannlegen min hver eneste desember. Med sånn fing gjør den personen sånn. Personen kommer sånn, Arian, du har gjort det igjen. Jeg sa det til deg I fjor. Skal jeg drepe? Jeg kan fikse det. Men tanntråd, tanntråd, jeg tror det kanskje det det som helvete på jord. Takk for at du sier det. Tanntråd og selvfølgelig krig. Men det blir en krig mellom meg og tennene mine når jeg setter I gang med den tanntråden der. Det vondt. Forferdelig. Ja, og det derfor det 3. året på rad jeg har det så nyttårsforsett. Men det også viser jo at jeg kanskje burde være litt anti, for det funker ikke. Det der Elton John og Dua Lipa det, og her I Studio P3 så har vi besøk av Aurora. Vi har pratet litt om nyttårsforsett og starten på det nye året. Men det nye året, 2022, det har masse på lur for deg, Aurora. Ditt 4. album kommer ut, det skal hete The Gods We Can Touch. Og her I Studio P3 så skal vi nå få en premiere på en av låtene fra dette albumet. A Temporary High. Før jeg setter den på, det noe du vil si nå til alle sammen som hører det for første gang? Han litt rar. Ja. Den litt rar. Gjør det klar nå for premiere på ny musikk fra Aurora. Dette her flunkende ny musikk. Låta A Temporary High fra Aurora kommer ut ved midnatt og på albumet The Gods We Can Touch. Hva føler du I kroppen nå, Aurora? Du spent? Jeg likte veldig godt at du sa ordet flunkende. Det første gangen jeg har hørt det I hele år. Ja, det var også en slags premiere for meg. Tusen meget takk for det. Vær så god. Nei, jeg vet ikke. Jeg synes det veldig gøy. Men samtidig så vet man jo ikke. Det som å adoptere bort barnet til et bedre forelder. Så jeg vet det beste. At verden må være foreldrene til albumet. Men så det også som å gi det bort. Så det på en måte sånn frigjørende. Men når det skjer, sånn sekundene, når jeg våkner og jeg vet at nå det ute, så pleier jeg å gråte litt. Og det deilig. En sånn gledetårer, eller? Ja, sånn glede og gråt. Og så gå gjennom alle grunnene for at jeg skrev
det jeg har skrevet, og historiene, og ja, så det mye sånn, lettelse og frigjørelse. Det veldig sånn katardisk. Og så det også veldig sånn, det en følelse ingen kan røre, så det veldig uavhengig av hva verden synes. Nei, du ikke så redd for anmeldelser eller kritikere som skal mene Nei, fordi poenget jo bare at den kunsten jeg lager sånn som den fordi at det jeg som lager den, og jeg lager det jeg synes fint. Og det jo urokkelig. Det en god innstilling, Aurora. Det jo ofte i Aurora-album, føler jeg, at når man hører på det, så stepper man inn i et univers. Man blir tatt litt med inn i din verden. Hvilken verden det du føler at i albumet The Gods We Can Touch? Altså, jeg vil jo alltid at den verden du går inn i med musikk, så vil jeg jo alltid at det skal føles som en sånn myk og god verden og trygg verden, men det også en konfronterende verden, der vi tør å konfrontere det som også vondt, for å så bli kjent med det også, og trygg på det også. Dette albumet her, The Gods We Can Touch, det ligger jo litt i på en måte veldig, veldig tydelig i tekstene, sånn egentlig. Så jeg håper jo folk finner veldig sin egen mening i det, som jo det gøyeste med musikk. Men jeg ble veldig fascinert av religion på et tidspunkt, og mennesker, og sitt forhold med religion og behov, og hvor vakkert tro og hvor mystisk, og hvor rart det også hvordan noen velger å tolke tro, og bruke tro, makt, og alle disse tingene. Jeg bare ble kjempefascinert, og så leste jeg mye om religion og historie, fordi det var jo lockdown, og jeg hadde ikke noe annet å gjøre på. Ja, hvorfor ikke? Ja, oui. Og så kom jeg over gresk mytologi, så jeg ble veldig fascinert av også enda eldre religioner, for lenge siden. Måten mennesker har trodd på jorden, og tilbedt nesten solen og trærne, og mennesker, barna våre, hverandre mer, og mer sånn at vi var mer i kontakt med det vi tilbedte, og hadde det nært her på jorden vår. Altså etter hvert så dro vi liksom vekk det fra jorden og puttet opp i himmelen langt borte. Det noe vi ikke kan ta på. Altså synes jeg den prosessen var veldig fascinerende. Altså lurer på hva det hadde gjort med hjernen våre om vi gikk litt tilbake igjen til å tenke at alt var her, om vi hadde vært flinkere til å ta vare på jorden og hverandre. Altså laget jeg et album om det, og mange andre, men det inspirert av den tanken. Og akkurat nå i Studio P3 så prater vi om Aurora sitt nye album I lag med deg, Aurora, og hva det handler om. Men ja, nei, altså albumet jo veldig om det å leve med litt mindre skam, fordi det mye i spesielt vår historie da, og av og til mer religion, av og til ingenting med religion å gjøre, men sånn at vi skammer oss for så mye som egentlig så godt og fint og naturlig og vakkert, som også jeg snakker litt om på dette albumet, og jeg håper vi lærer mer og mer og ikke skammer oss for så mye og være flaue for så mye, men å være litt mer fri, og vi jo bare her. Altså, vi jo borte, og da jo alt det vi gjorde vekk uansett. Ja, det har ikke så mye å si, på en måte. Det veldig sant. Det blir, jeg gleder meg veldig masse til å sette på play for dette albumet og bare gå inn i den verden i Aurora. Vi har en aldri så liten like til deg før vi går i dag. Det de der? Ja, gjenkjenne? Ja, nei, det ikke en sånn type like. Det mer at vi føler jo at du i touch med flere ting enn hva kanskje i alle fall jeg og vi vil at du skal spå inn i fremtiden. Tenk litt planer for 2022. Det skal vi til rett etter denne her låta. Den låta har du hørt i Studio P3, hvor vi har besøk av Aurora i dag. Og Aurora, jeg føler det riktig å si at du litt spirituell av deg? Meget. Og derfor passer det fint når du er på besøk hos oss i dag, å få deg til å spå 2022. Jeg tror at ting kommer til å gå kanskje litt saktere enn det vi hadde håpet. Ok. Og så tror jeg også at når verden kommer tilbake til seg selv, så blir det en annen verden enn det vi hadde. Men jeg tror det en veldig bra ting. Altså håper jeg. Det kanskje mer et håp enn det jeg tror, men jeg håper at når vi får alt tilbake igjen, at vi kommer til å sette veldig pris på det. Så jeg tror egentlig vi har en ganske nydelig tid snart fremover oss, der vi kommer til å feire livet. Bare tenk sånn 1920-tallet.
Ja, swing 20s. Ja. Bare selvfølgelig med en mye mer likestilt tankegang. Ja. Så, og mer kondombruk. For det var noe med at det var veldig masse kids som kom da. Please, bruk kondom. Og så mer ja, utenom kondomene. Ellers helt likt. Ja. Men sånn, jeg tror vi har egentlig en ganske nylig storhetstid foran oss. Det tror jeg også. Hvis vi går helt sånn spesifikt inn på noen spesielle ting da, hvilke klesplagg ser du for deg kommer til å trende i 2022? Jeg vet jo, jeg er jo helt i utakt med alle, føler jeg. Det kanskje alle begynner å gå med sånn veldig høye, ekstremt lange flosshatter. Hey! Men du bare ser masse sånne som balanserer på hodet. Og de som har høyest hatt, de får mest sånn respekt. Og så det er tegn på rikdom da. De som har sånn veldig høy hatt. Ja. Så enten noe sånn, kanskje folk begynner å gå med ekstremt tynn bart. Ekstremt tynn bart? Formet som et tredje øyenbryn. Så tjukkere på en enden, altså tynn igjen. Eller kanskje vi... Nei, det er mange ting jeg ikke håper kommer tilbake. Jeg håper alt fra tidlig 2000-tallet ikke kommer tilbake. Det er allerede litt tilbake. Men hva tenker du blir den neste mattrenden som kommer til å ta av i 2022 da? Jeg håper det har noe med sånn bare kjempenytelse å gjøre. Vi er glad i lapskaus igjen. Det er jo kjempegodt. Det er jeg for. Og kål, saltet kål, stuing. Det er jo det beste i hele verden. Ok, du hørte det først her. Ja. Det er noe gull der. Hvilken musikksjanger ser du for deg tar av i det neste året? Jeg håper ingen av mine spådommer blir sanne. Det er forferdelig. Musikk. Musikksjanger. Og musikksjanger. Jeg tror vi vil søke litt tilbake igjen til røttene våre. Og vi har vært veldig overfladisk i musikk. Men på en sånn gøy måte, men litt sånn apatisk. Og jeg tror vi leter kanskje litt tilbake etter noe sånn etter røttene våre. Kanskje vi kan til bli glad i litt sånn folketoner og country nesten. Ellers jeg kommer til å komme inn i en veldig sånn rave-party-periode nå. Jeg bare skal høre på masse rave-musikk og danse. Det blir et spennende år. Så det er min rave-musikk og folkemusikk. Det er de to. Nå ser jeg for meg personen som er 2022, har stor flosshatt, pitteliten bart som også ligner på et øyenbryn. Så lukter han kål. Lukter kål og hører på rave, inspirert med litt country og folketoner inni der. Ja, det er litt av en tid vi skal inn i. Det blir helt forferdelig. Det blir helt nydelig. Og spesielt nydelig blir det også når albumet ditt er ute ved midnatt. Masse lykke til, Aurora. Og tusen takk for at du kom til Studio P3 i dag. Takk for meg. Ditt flaueste øyeblikk som artist. Oppi her er noen brennheite spørsmål. Oftest fylleangst for. Jeg pleier ofte å gi nummeret mitt til fans. Jeg har jobbet så hardt for å holde det hemmelig. Hvis de går gjennom ting og sier sånn, musikken din, fordi jeg gikk gjennom dette, så sier jeg sånn, her er nummeret mitt. Tenker alltid bare sånn, uff. Hvilke av dine egne låter kunne du lettest slettet på katalogen min? Conqueror. Jeg vet, sorry. Den går sånn. Og det er jo sånn. Som er lyden av failure. Ja. Ditt flaueste øyeblikk som artist. Første gang på Lindmo. Jeg prøvde jo veldig hardt i begynnelsen å ikke bli stemplet som en raring. Likevel så tenkte jeg sånn, men det blir sikkert kult å vise de hvor mange tall jeg kan huske i pi. Så blir de imponert, og så kan jeg få meg en kjæreste. Det tok jo dritlenge, jeg kan jo mange tall. Hvis du ville byttet navn, hva ville du byttet det til? Parenteser, og at navnet er i en parentes. Eller aubergine. Det er så godt.